Hei og velkommen til matkanalen. Mitt navn er Øyvind Bødalelv. I dag så skal jeg lage en utrolig god mocktail som består av masse ingefær og chili. Så skal jeg også lage en liten snack med kveite tostadas. Gled dere til. Da skal vi starte med den ingefær og chili mocktailen min. Da har jeg en shaker her som jeg skal fylle med hele isbiten. Jeg synes at den skal være frisk og god, så da bruker jeg 2 cl med sitronsaft. Så har jeg også brukt litt grann eplejuice. Denne eplejuicen er smaktilsatt med litt ingefær, for det jeg synes jeg gir en utrolig bra kick og samtidig en friskhet. Så er det litt grann sukkerlake. Dette sukkerlaket er laget på 50-50 sukker og økologisk honning. Fin ersatning i stedet for vanlig sukker. Da skal jeg også ha oppi litt eggehvite for å få et litt sånn fint hvitt skum. En eggehvite oppi der. Da er det tid for shaking. Perfekt. Hvitt skum, eggehvite, friskhet. Deilig base til mocktailen. Ok, før vi skal servere det fryst deilige cocktailglass, så skal vi ta og rimme glasset litt. Bare for å gjøre litt ekstra pynt. Da har jeg en liten bolle her med litt sukkerlake som består av honning. Dypper bare kantene av glasset, slik. Så skal jeg dyppe det i litt chili flakes, bare soltørka chili for å gi litt spice. Så man kan få litt ekstra piff. Så skal jeg fylle glasset med knust is. Cirka så. Så skal vi oppi med den deilige basen som består av litt eplejuice, limesaft, eggehvite, shaker akkurat passe. Eller bare litt i bunnen av glasset. Da har jeg valgt å bruke en tonic fra Schweppes Premium. Denne er basert på masse ingefær og chili. Det som er utrolig bra med Schweppes er at de bruker en masseneringsteknikk der de er med å fremhave de gode råvarene i selve tonikken. Og så samtidig bevarer de utrolig fine boblene. Og så avslutter vi for å få litt ekstra spice, litt rød chili. Sånn, servert. Fresh ingefær og chili mocktail. Til den spicy ginger souren som jeg har laget her, så skal jeg lage en liten snackrett. Den skal bestås av tostadas med kveite. Da har jeg små lefser med tortilla, som du får kjøpt i vanlige butikker. De skal fritere. Det heter tostadas, da de er fritert i crispy. Og den gir en god base på snackretten. Da har jeg medium-høy varme i en kasserolle, stekepanne, med nøytral stekeolje. Det kan være solsikkeolje, rapsolje. Det som er viktig er at det ikke overgår 140 grader, for da går det utrolig fort. Så da legger jeg bare de her små lefsene forsiktig ned i olja. Sånn. Mens de står og godgjør seg, så skal jeg begynne på selve proteinet til tacoen min. Og da har jeg valgt å bruke litt kveitefiletstykker. Helt skinnfri og beinfri. Så skjærer jeg tynne, fine skiver. Kan godt beregne en 50 gram med fisk til hver gjest. For å marinere denne, så skal jeg bruke litt lime. Fersk presset limesaft, det beste som finnes. Lime er med å trekke inn i fisken, og en prosess med koking av fisken starter. Og gir en utrolig god tekstur i fisken. Da er tortillaen ferdig fritert. Da legger jeg de over på tørt papir for å bevare den crispyheten i tortillaen. Da fisken får lov å marinere seg litt, jeg skal oppå litt salt. Så tar jeg litt fersk koriander. Her kan man også bruke mynte, dvergbasilikum, sitronvarbena, kjørvel. Det man måtte ha. Men denne er litt sånn meksikansk inspirert, så da bruker jeg litt godt med koriander. Bare strør over fisken. Da er jeg klar for anretning av de små sprøstekte tortillaene. De ligger på fjølet her, så skal jeg bare starte med kveita som er marinert i masse limesaft, koriander. Deilig og fresht. Så skal jeg ha litt agurk for å få enda litt mer tekstur og freshet i retten. Den skal jeg bare skjære i tynne, tynne skiver. Da har vi agurk på fredagstacoen våre. Da skal jeg stoppe litt med litt sesamfrø. Sånn der. Da er tostadasen ferdig. Råmarinert kveite med deilig tostadas, agurk, sesamfrø
Og så selvfølgelig en god drink med masse ingefær og chili. Skål!